aktievarsel. Eller jag har kommit till sen. Okej. Okay. Nej, det går inte. Det är inte så värst. Mm. Så tar jag ut det. Ja. Jag mötte honom tidigare också. Jag fick honom bort från puffen jag fått. Gjorde det? Ja, men det har jag gjort för honom. Han sa att han skulle gå puff i alla fall till han mötte de gode. Liksom. Ikke så att han mötte de gode på dig då. Så då blev det ice då. Det ble ice, ja. De tog på et game, eller var det bare... Jeg ble dobbelt postdok. Jeg hadde ikke matchupen egentlig, det Puff, nei, ja. For du spiller skik, altså. Jeg har sett at du også har begynt å ta opp skik til det. Jeg mener skik, ja. Det er bra. Ja, du trenger å se en skik litt. Det er flott. Helt enig, vi trenger skik. Ja, ja, ja. Nei, det funker bra. Det er bra. Men først, jeg spiller noe på første gærte. Det er ikke så lett, liksom. Håpløs matchup. Jeg driter i hvilken puff det er. Jeg hater det uansett. Det var spennende masse bears og outrange-en. Egentlig bare spille puffs. Du må bare finne ordnings, liksom. Overalt også. Det er ikke noe artig å spille sånn. Nei, du må spille sånn. Det er skik. Du må jo bruke den typen du har, da. Jeg synes det er morsomt å spille aggressivt, da. Det kan man ikke høre med puff. Nei. Det er det. Så, jeg hater puff. Virkelig av hele mitt hjerte. Du hater puff av hele ditt hjerte? Ja. Det er ikke greit, nei. Det gjør han Mado også, for så vidt, så det er jo kanskje fair på den måten. Hva synes du om den kappen her da, som går på nå? Nei, det er alltid, absolutt alltid kult med Captain Falcon. Ja, sant. Det slår liksom ikke feil. Nei, så... Med mindre han 100% tech-chaser deg hele tiden da, og kner deg hver eneste sjanse han. Det er ikke så gøy å spille mot. Ikke egentlig, men... Han skal ha Freds for å spille Falcon. Men han har lengtbankt da, han er jo ny keys... Ja, han er ikke så ny nå lenger, men... Han har steppet opp gamet sitt, altså. Han gjør det veldig bra, da. Ja. En av Askeboysen. Hæ? En av Askeboysen. Ja, altså... Nei, det... Jeg har i hvert fall fått hørt at han har steppet opp gamet sitt skikkelig siste tida. Ligger liksom på det nivået under, under topp 10 til 10-20 spillere kan man ha på slå. Ligger kanskje topp 30-ish, jeg vet ikke om han ranker igjen. Jeg er ikke sikker. Han mister ikke grab tech chasen i hvert fall. Ja. Altså, det er ganske deilig å ha de. Det hjelper en del, da. Ja, av den counterpicken på FD, og så bare... Ja, altså etter å ha blitt trestokka, så er det nice å bare starte med leaden, da. Ja, ja, gi jeg litt sånn håp tilbake, da. Og så kommer kneet! Det er snyggt. Sverre er farlig, altså. Ja, det er det. Både Sverre og Sverige. Plutselig er han på 100, liksom. Ja, jeg skjønner ikke hva som skjedde. Jeg har mistet kontrollen, men han blir liksom målet ut, da. Ja. Han kommer seg ikke inn på banen. Da er det bare for Sverre å slenge ut masse FPS og shit. Ja. Med tech-chasene, og close game, Sverre har liksom kommet de her jabsene sine, og da kommer du ikke inn. Ja. Nå er det bare å følge opp, med moonwalk down air. Ja da. Ble jeg den ledelsen? Nei, altså, det så veldig lyst ut. Til Sverre kom på dette stokket. Ja, altså, det er jo greit så lenge
Peach får grabs, men han kan ikke regne. Apropos grab. Ja, han så misset han, ikke sant? For han litt så stresset. Det var en viktig grab. Han, ja, for det kan gi så sykt mye momentum. Ja, ja. Når jeg kom på det prosenten her, så det verre. For da, hvis han ikke har Falcon på kanten da, så det vanskelig å få den helt ut da. Han så tung. Ja. Og da, feil vei! Men det gjør ikke noe. Ja, så det fuck off. Så året det bedre enn forrige match, men hvis han får en grab nå, så det ikke helt ute av bildet, men så får Sverre en grab da. Nei, det... Begge kan høre mye ut av en grab. Oi, oi, oi. Han prøvde golfkølla, men han bomma. Og ned. Nei, jeg mener... Værste takk. Det så... Falk så tom, så det kommer seg ikke. Ja, ah, det kneet gjør vondt, ass. Oi. Det var det, og det var to hit.